Han på laget vårt vet ikke hva hardpoint er. Ja, bak oss. Drepan. Oi, sorry, sorry, sorry. Nei, det var meg. Jeg drepte deg. Jeg visste ikke at jeg kunne drepe sine egne teammates. Men nå var det en på flanken. Ok, jeg satser på at det er på venstre, sier du. Neste hardpoint her. Åh, jeg gikk rett i det. Lol. Jeg er helt klitsch her. Pass flank, du. Nei, han kom inn. De kom inn. Bare sitt i hjørna, du. Og hold begge sidene på en gang. Prøv det. Bak oss. Ja, jeg tok han. Ja. Han bruker ACOG. De ser folk og suger jo. Ja. UAV awaiting orders. Du, gå på neste hardpoint. Nei, så drev jeg deg igjen! Åh, jeg er så dumme! Jeg suger, sorry. Passende, de kommer ned ifra. Du passer det vinduet du, jeg har her fremme. Ja, vi har UAV, vi har UAV, altså. De kommer trappene, trappene nå, trappene. Jeg har de, jeg har de. Han kastet et eller annet drit inn. Oi shit, hva er dette for noe tull? Jeg har faktisk ingen peiling hva det er som skjer med meg. Bra. Vet ikke hvordan jeg har fått det, men jeg har faktisk 23-3. 24-3. Nei, nå er jeg 23-3. Fyr på. De kommer bakfra nå. På flanken. Jeg har de. Ja, jeg tok begge. Det er en til, en til, en til. Han kommer rett til høyre nå. Jeg er rett fra høyre. Du blir... ja, jeg ser hva som skjer med deg. Bra. Ja. Ja, det er bare hvis de er noob da. Og disse her er faktisk syke noobs. Down.
Eller små skit igjen. Altså, jeg skal ha en kill sikkert. Nei. Ja, just nassen. Ja, det legger litt meg også, altså. Men jeg merker det ikke så mye. Ja, alle disse er elendige.